Endelig fikk vi et nytt storspill i Luigi's Mansion-serien, etter 6 år siden visitten på 3DS, som jeg selv synes var helt ok. Det er store forhåpninger ute og går når Nintendos store nummer 2 skal ut med nummer 3, og etter å ha holdt meg under videoer av spillet de siste månedene, var jeg klar til å sette meg ned med dette spillet som kom ut på Halloween. Luigi har nemlig blitt invitert på hotelltur, som med vennene sine Mario og Peach og 3x2 og Polterpup, og dette blir jo selvfølgelig bare et koselig og avslappende opphold for Luigi. Det viser seg at hotelleieren er en stor fan av King Boo, og har derfor tatt Luigi og gjengen til fange på hotellet for å imponere ham, og før en aner ordet av det har Mario, Peach og Toad så blitt fanget i hvert sitt maleri. Med hjelp fra Dr. Egad og med den helt nye Poltergeist G00 på ryggen, setter Luigi av gårde for å redde vennene sine og bekjempe hotelleieren og selvfølgelig selveste King Boo. Spillet føles godt plantet i det gameplayet serien har blitt så kjent for, der en skal fange spøkelser og sette dem ut av spill på ulike og kreative måter før de kan suges opp med støvsugeren. Nå kan en til og med slenge spøkelser rundt fra side til side, noe som både gir skade på spøkelsene du har fanget og de rundt deg. For å holde kontakten med Gad får Luigi alltid med seg den nye serien inn forbi Nintendo-teknologi, med en liten twist, selvfølgelig. I det første var det en Game Boy Horror, i Dark Moon var det en Dual Scream, og nå er det selvfølgelig den helt nye Virtual Boo. Yeah! Dark Light lykta fra Dark Moon er tilbake, og brukes for å gjøre usynlige ting vel synlige. Men geniet Dr. Egad har nå også kommet med nytt tilskudd til husholdningsapparatet, en kopi av Luigi laget av grønn gugge kallet Guigi. Denne kan styres separat av Luigi og brukes til å komme seg fram der Luigi ikke klarer, eller for å løse oppgave. Sammen beveger de seg gjennom hotellet for å bekjempe små og store spøkelser som befinner seg i hver av de tematisk forskjellige etasjene. Next Level Games, som står bak dette spillet, er en kreativ gjeng. De skal ha masse skryt for hvor forskjellig de ulike etasjene føles, og for de mange ulike oppgavene jeg må løse ved hjelp av Poltergeistens mange tilbehør. Det var liksom alltid nye oppgaver å løse, som av og til trengte litt kreativ tenking for at de skulle få det til. Repetitivt er et ord som dette spillet ikke kjenner til, for jo lenger jeg kom opp i hotellet, jo mer imponert ble jeg over det de har fått det her, når det kommer til både områdeutfordring, oppgave og fiender. Og det hele er egentlig bare ordentlig godt laget, spennende og gøy. Jeg visste aldri hva jeg kunne forvente å se da jeg gikk ut av heisen i hver etasje, og selv om de fleste oppgavene er basert på litt de samme prinsippene, så er det mye her for utviklerne å leke seg med. De vanlige spøkelser, fra de mange bittesmå en lett kan ta ut med en sveip med støvsugeren, til de som trenger en skikkelig delging, har jeg faktisk blitt litt glad i. Når det kommer til de store bossene en finner på hvert nivå, så er dette virkelig en kul gjeng. Guigi synes jeg også blir brukt mye nok til at det føles som en godt implementert feature, men ikke så mye at det blir slitsomt eller setter Luigi i skyggen av den nye skapningen. Dette er altså et spill er veldig lett å bli glad i, men det er ikke alle som er helt enige. Dette er meg, eller det er en del av meg. Den delen av meg som elsker Luigi's Mansion på GameCube og som lagde et klassikerinnslag om det i 2015, og som kanskje er litt støkk i 2001. Luigi nynner ikke til musikken. Men det er jo fordi at i stedet for å gå for én melodi i hele spillet, så de valgte å ha forskjellig soundtrack på hvert nivå, som er mer tilpasset av temaet som hvert nivå er på. Og så nynner han jo i heisen. Jeg liker ikke de nye spøkelsene. Det er bare fordi du ikke har blitt kjent med dem enda. Og så går ikke nasen hans opp og ned når han går. Men så har han jo så uendelig mye mer kroppsspråk og ansiktsuttrykk nå enn det han har hatt før. Jeg får jo mye mer medlidenhet han her nå. Er dette spillet jeg hadde drømt om? Nei. Er jeg misfornøyd? Langt ifra. Problemet når en har for store forhåpninger til et spill som dette her, er at det er liten sjanse for at utviklerne vet hva akkurat lille meg i Norge har lyst på og går etter da. Men egentlig vil jeg ikke da heller, egentlig. Det er mye bedre at utviklerne lager det de brenner for, og da får en spill som dette her. Et kreativt mesterverk som både er annerledes enn, og akkurat da jeg vil ha samtidig. Jeg har mye respekt for Luigi. Fyren er jo absolutt livredd hele veien, og selv med en støvsuger på ryggen, som er overraskende tung, så går han rundt i hotellet med en fantastisk motivasjon for å redde vennene sine.
En av grunnene til at jeg får sånn medfølelse for Luigi er at det er så utrolig mye charm i denne karakteren her. Alle kroppsbevegelser, alle ansiktsuttrykk, altså bare se på han. Se hvor glad han er nå! Den uttrykksfullheten som Luigi har i dette spillet her er mer enn da Mario noen gang har fått i et spill. Og det er kanskje derfor jeg også blir så utrolig glad i den fyren her. Det tok litt tid før jeg klarte å få skyve ekstra Frida til sies. Men da jeg forsvant ned i dette spillet her, så var det som at det dukket opp et helt nytt spill som var så uendelig mye mer underholdende. Så får ekstra Frida bare sitte der og klage. For jeg er fornøyd. Musen er ikke spøkelse. Nå pirker du. Loven om massebalanse er ikke bevart for Luigi. Men det er jo... Hæ? Så er det ikke skummelt nok. Ja, du sier noe der. Dette er kanskje det eneste negative jeg har å si om dette spillet her. Nå sier jeg ikke at jeg forventer et skrekkspill, men det er noe med stemningen i dette spillet i forhold til originalen. Luigi er definitivt redd, men nå som jeg selv ikke føler meg noe som helst nervøs, så blir det ikke den samme tilknytningen. Det var liksom meg og Luigi mot det skumla. Nå er det bare jeg som hjelper den livredde grønnkledde fyren gjennom hotellet. Innimellom så drypper det liksom hint fra disse ekstremt sære bossområdene og de kjempe creepy kidsa som spilte piano og ville leke med deg, som du fikk i originalen. Så jeg skulle liksom ønske at de gjorde enda mer ut av det. Områdene er mye mer tilgjort enn de har vært tidligere. Så jeg skjønner at de har lyst til å vise dem frem mer med å ha det litt mer opplyst. Men jeg skulle gjerne ønske at det var en litt mørkere stemning over det hele. Likevel så er dette mer ønske fra min side enn noe som er direkte feil. Det er jo ikke sånn at jeg misliker Zelda Skyward Sword og Breath of the Wild for å ikke være like mørkt og dyster som Twilight Princess er. Selv om det er et mørkt og dystert Zelda-spill jeg har lyst på. Det at de har gått for et mer lekent uttrykk går egentlig veldig godt sammen med stilen som de har valgt for spillet. Det er mye mer humor og mer charm. Og det er jo egentlig hyggeligere å smile enn å sitte og være fucking creeped out, om jeg skal være ærlig. Luigi's Mansion-serien har alltid hatt noe lekent over seg, og det samme gjelder for det spillet her. Det er noe herlig absurde med hvor mye som går an å få inn i den støvsugeren der, og at det meste egentlig kan løses med å bare gå rundt og suge opp alt som finnes i hvert rom. Det er ikke like bra som det første, men så skal det litt til å slå ut et spill på vår topp 10 spill av all time-lister da. Og det betyr ikke at det ikke er et kjempebra spill. Har du lyst til å prøve, kanskje? Jo mer jeg spilte Luigi's Mansion 3, jo stillere ble jenta på andre siden av sofaen. For dette her er et ordentlig kvalitetsspill. Med mine egne store og fullstendig uoppnåelige forhåpninger, opparbeidet over mange år lagt til sies, så er dette her egentlig nesten spot on det jeg ville ha likevel. Et supersjarmerende og nytt storslått eventyr med Luigi i sentrum, som går rundt i fantastisk godt utformet område og jakter på stilige spøkelser. Den nye tilførselen av Luigi brukes mer enn bare en teit gimmick, og gir dette spillet et nytt nivå av muligheter når det kommer til interessante puzzles. Delje-mekanikken, som i starten kan føles litt OP, blir etter hvert en herlig tilførsel til taktikkene en må bruke for å kunne ta ut spøkelsene så fort og effektivt som mulig. Selv etter å ha fullført spillet sitter jeg her og lengter etter mer å gjøre, og da passer det perfekt at spillet har en ganske solid multiplayer-del, som også er veldig gøy. Med en litt mørkere stemning hadde dette her kanskje nådd helt til topps hos meg, men Luigi's Mansion 3 får en super 9 av 10. Jeg er jo selv alt for pysete, så da er det godt å vite at vi har Alexander Strøm med på laget, i tilfelle hele level-up-gjengen skulle bli fanget i maleri av King Boo. Tusen takk for at du er en av våre fantastiske Patreon-backere, Alexander.